Vi skal opp til 1400. Ja, dør vel. Sakte, men sikkert. Kanskje vi finner rein? Ja, det var gøy da. Jeg klatrer opp her. Holder enda på å klatre opp. Det er så bratt. Så jeg krabber. Det er en del av reinsjakta. Kom langt ned fra der. Eirik har klatret opp på baksida der, og svigers har gått rundt. Så er det meg og Varg som prøver å komme opp her. Hardt. Kom opp. Nå har vi funnet reinsdyr. Vi ser, de er. Står der nede. Så nå må vi prøve å komme oss ned da, på andre siden her. Det skal vi klare. Hvor mye var det ned? 300? 320 meter nå. Ja, reinen den dro over fjellet der. Det var tre jegere som løp etter dem. Men de har nå kommet tilbake og er på vei ned hitover igjen. Så kanskje de kommer inn i dalen der da. Det er lov å håpe. Varg og meg sitter her og venter. For Eirik er og henter Pippi og Kairune, så de er på vei ned til oss nå. Det blir litt mat, og så får vi tenke ut en ny plan. Ikke lett. Det er så svære områder også. Se på det greia der. Da har vi gått langt, altså. Fy faen. Jeg har gått borta fra den fjellet der. Og helt hit. Og vi vet det har gått regn i forkant av oss. Fordi det er masse spor. Men hvor langt de har gått, det vet vi ikke. Så vi går bare og prøver.